Mamá. Mamma! Thomas, det ringer. Hjelp meg, ja. Se til din øverste hylla, Thomas. Jeg finner jo ingenting. Var ikke det det hemmelige ringesignalet til Liz? Skal jeg ringe tilbake og si at du på vei? Det vet jeg at det ikke nytter. Nå har jeg bestemt seg for ikke prate. Jeg vet at hun ikke vil snakke, men jeg kan vel bare ringe og gi henne beskjed, vel? Det så rotet der, at en trekk opp med så du ikke finner ungene sine igjen. Ja, se der, har du funnet redningsvesten jo? Det Eiriks. Det mangler sovepose, liggeunderlag, myggnett, kokeutstyr og den fine kniven jeg fikk av det til jul. Trenger du alt det der når du bare skal på en liten kanotur? En liten kanotur, liksom? Dette her skal være en svær vitenskapelig ekspedisjon, vet du? Men som sier det da, læreren din? Og Bett. Bett? Hvem var det da? Du, det der er liggeunderlaget ditt. Kjæresten til Tore. Og så læreren til den andre klassen som skal være med. Der er kniven din. Nå ramler han ned. Kommer de også fra Hammergate skole? Nei, jeg tror de kommer fra Torsrud. Så fint da. Kanskje du får deg noen nye venner? Nye? Har jeg noen venner? Nei, men Thomas da, du har jo Liz. Ja, jeg har Liz, men jeg mangler fortsatt myggnett og kokoser og... Du, høres ut som skal til Nordpolen. Den der. Skal vi gå og finne den, eller? Jeg kan ikke finne seg selv, da. Ikke Pelle. Ok, for jeg var Gil og Else. Jeg heter ikke Else, Ellen. Ok, da. Ellen, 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 Ellen. Har jeg laglet deg nå? Du, jente i treet. Liz, hvorfor spør du? Er dere sammen? Er du og han der Pelle sammen? Svarer du alltid med spørsmål? Svarer du også alltid med spørsmål, eller? Hvilke tegn er du født i? Tyr. Du liker ting. Du er trofast. Men sta påståelig. Jeg er vel ikke påståelig. Nei. Hva er det der? Hvordan er det å gå på Hammergata? Greit. Jævlig. Helt normalt, Tata. Lærerne virker rimmere å gjøre her. Kom igjen!
er dine da. Thomas! Lys! Hvor er du hen? Lys! Øynene er borte på skokass. Hva som har skjedd her, egentlig? Pelle forsvant, så måtte Ellen og jeg lete den. Vi stjal ikke den, Loff. Korsbasen har ti vingene i nesa. Er det sant, Ellen? Hva er dette for dævelskap? Klarer ikke å holde styr på en sånn ungdomsforbryter? Han klarte å komme seg inn på setter uten å stjære! Ja, ro dem ned, det er der! En Loff! Jævlig smart gjort, Thomas. Hva? Jeg er uskyldig, Tore! Ja, det sa Quislinga, det. Å, Jesus! Kom igjen, nå prøver vi å finne de andre. Da! Da! Holder du ikke kjeft nå? Da må du så vidt tenke på med lys av Thomas. Heller den sure fisen din. Merke som hele gjengen både fra Hammergata og Torsvidd hadde finnet tonen og blitt gode venner. Og varm i trøya. Du, da skal jeg fortelle dere litt om morgendagen. Jeg har jo snakket om det her med at regnet tar med seg skitt og lort fra eksos og industri og alt mulig sånt, og pøser den ute i naturen. I morgen skal vi sjekke om det her er sant. Vi skal ut og ta vannprøver her. Sjekke surhetsgraden i vannene rundt omkring. Så skal vi samle inn planter til herbariene våre. Samle insekt og fisk som vi skal ta prøve av. Men det er i morgen. Nå tar vi en sang. Nei! Kom, så tar vi en som jeg kan. Vær så snill. Bli med på refrenget. Det er du som er der. Selv om jeg sier vente på meg med de vakreste ord jeg har hørt. Det er du som har tid til å se på meg hver dag. En liten stund som helt for oss selv før vi møter på fjerne all tvil,
ser du mer enn jeg kan forstå. En som alltid er der, det er du. En som alltid er der, det er du. Gruppe 1, de samler insekter, ikke sant? Kom igjen! Gruppe 3 og 4, de måler pH-verdien i vannet her, og minst 5 bekker rundt, ok? Kom igjen! Lis, du kan dere samle driter. Vær forsiktig nå, da. Hold dere med kanten! Jeg vil ikke se noen ut på åpent vann, ok? Nei, jeg hører det. Er det ikke noe å ta på vei for litt regn? Er det ikke skadet noen? Det er siste sjansen til å avblåse hele greia nå, for den forsvinner alle ihop. Den blåser opp skikkelig, Bett. Det er ikke et problem, dette her. Det skal jeg også bli. Æsj, alle gutter skal det. Enten eller politiker. Hva? Jeg har aldri hørt om noen som vil bli politiker. Hva skal du bli, da? Vet ikke. Forfatter. Nei, sanger. Enfermera vulgata? Er det en mikk? Jeg tror det er mer komplisert enn det. Er det en slags sommerflue eller noe sånt? En flue, da. En sånn flue som bare lever én dag eller sånn. Er det en døgnflue? Ja, du skjønner. Litt skal nemlig bli vitenskapsmann, eller sånn. Unnskyld, du skal bli vitenskapskvinne. Pelle, ligg unna den! Den er min! Hvis ikke du slutter å tulle nå, så går du til havs. Vitenskapskvinnen tar aldri feil. Hva? Ok, vi snur litt. Nei, det er for risky, Bett. Hva? Skal vi la ungene være her i natt? Ja, hva ellers da? Jeg har ikke tenkt å få en drukningsulykke på rullebladet, altså. Herregud, det er jo bare 100 meter smurt vann til fastlandet. Ja, 100 meter er 100 meter for mye. Vi blir hen. Litt på banen, så trenger vi hjelp. Vi må få tak i noen som kan gå mange år etter de fire. Ha! Du slapp av litt grann, jo da. Slapp av? Hvorfor lot du de fire være i samme gruppe? Hæ? Enn du, da? Kunne du for eksempel ha hørt på meg når jeg ville avblåst hele greia? Ok, jeg skal dra etter hjelp. Det er sikkert telefon på bevæpningsstedet. Ja, ja.
hjelpe meg. Jeg har løft på like. Kom igjen da. Har det skjedd noe nytt? Nei, det fortsatt borte. Har dere varslet foreldrene? Nei. Hva heter dem, da? Per Oskar Didriksen og Ellen Vå. Hva heter Lise og Thomas til etternavn? Elisabeth Hovli og Thomas Bart. Da skal vi få varslet dem, vi. Ja. Det er Hammergata skole. Ja. Og Torsrud. Fint, da. På den korte tida. Skikkelig. Vi kan nesten lage en klubb her. Ja, Kalle Rumpes forbund. KrF. KrF går ikke. En sånn kristenparti, er det ikke det? Ikke noe det vel. Hva er en kristen formålsparagraf? Du, en av ungene har glemt sekken sin. Du, den tar vi med neste runde. Jeg vil rydde teltplassen i morgen også, vi. Det er godt vi har Røde Kors. Ja. Herregud, Tore, hva kommer foreldrene til å si da? Thomas er en fornuftig fyr, men jeg er sikker på at de har tatt seg inn til land et eller annet sted. Helle som er så uberegnelig, og Ellen som har astma. Åh! Da det går bra. Bare vent nå. Slapp av. Jeg blir her, da. Hvor blir du? Eller, vent på meg. Skal vi gjøre med Aksel, da? Han er en ruslebiff, vi lar han henge. Ja.
Tell me you're